God søndag alle sammen. Her sitter jeg sammen med Norges største natty. Det noen som kan gjette hvor gammel han Se på fyren, så kan du gjette hvor gammel han 3, 2, 1. Han 20 år. Født i 2003. Så ikke gamle karen, men utrolig svære karen og sterke karen. Og hvor mye veier du nå? Ja, akkurat når jeg har gått ned litt, så jeg veier 136 som var på målingen. Jeg var 150 i desember. Nå han på kett, men vi skal se om det noe power in for det. Det her på Haralds, vi har tunge handler. Så skal han se hvor tungt han kan kjøre i dag. Men vi skal ikke ha noen skader eller UL her, så vi tar det pent for det. Han fortsatt ung, og jeg skal ikke presse han til noe brystavrivning eller noe som helst. Da skiller han 1 million kroner, så det vil jeg ikke. Men det blir en god økt. Han bygd som en strongman, men har også bra fysikk, så vi kjører litt sånn bodybuilding-trening i dag. Og, men han må ha pre-workout. Her har vi Diehard fra Tommy Nutrition. Vi gir han 2 scoops. Ja. 2 scoops. Aldri prøvd den for oss, så jeg gleder meg. Ja. Hvor lenge har du trent da? Nei, jeg har trent i... Det ble 6 år nå i februar, ass. Så jeg startet i 9. klasse. Du begynte tidlig. Jeg veide sånn 70 kilo, da jeg. 70 kilo? Jeg er tynn fotballspiller, og så trener jeg bare folk, ass. Ja. Heldigvis, så... Da har du gått opp tyngste har vært, det 150. Gått opp 80 kilo, da. Ja, akkurat. Mye muskel, mye fett også, da. Nei, ikke mye fett på det, men du var kanskje tynnere før, da. Ja. Men jeg glad til å begynne å bare bli ferdig med køtten, egentlig, så bare ta det derfra, ass. Ja. Tror du det kan bli et jævlig bra år, med tanke på trening? Ja. Bare kose deg. Yes. Så... På Haralds, han trener vanligvis på gym som kun har, 65 kilos? Det 67,5. 67,5, ja. Hold deg ikke faen, så jeg prøver å få han fast på Haralds her, da. Så... Jeg flytter nok hit om... Om et par uker. Ja, for du bor vanligvis i Askim, ikke sant? Akkurat. Så jeg får meg nok leilighet snart, og så starter jeg, vet du. Selvfølgelig er det ikke noe annet sted. Nei. Det er bra. Han er for sterk til å være på sats også. Yes. Ja, men der skal du kjøre Big Boy Weights også, eller? Ja, jeg gjør det, men jeg er ikke så sterk som han. Det skal jeg bare innrømme, folkens. Og hvis det noen som husker, så har jeg faktisk... jeg skulle prøve å ego-løfte litt en gang med hantler. Det var på ProGym i Hokksund. Det var faktisk på valentinesdagen 14. februar 2022, og da fikk jeg brystavridning. Det var bare 70 kilos hantler, men det var sånn egoløft foran kamera, og foran en del folk og sånn, skulle breske meg litt. På tredje reppen så ble det en brystavridning, så jeg kjører mer sånn der bodybuilding-style, mer rolig ned, stopp opp, og så opp. Så det også en grunn til at jeg ikke kjører vanlig benkpress med stang. Jeg synes ikke det noe veldig god øvelse og brist. Jeg har stoppet hørt, jeg har ikke tatt stang ordentlig på nå over et år, liksom. Nei. Bare dumbbells. Ja. Mye bedre for squeeze og stretch. Absolutt. Det er liksom alle spør, folk spør alltid, hvor mye tar du benkpress? Det er liksom, folk spør alltid om det, men da det vi tenker, liksom. Tenker ikke på det. Det er kult å benke mye, men det er ikke, håper jeg, mye kulere av... At du ser sterk ut framfor å faktisk være jævlig sterk. Men jeg da, personlig. Ja, i hvert fall for oss som trener for hypertrofi og bodybuilding og sånn. Det er klart, er du en styrkeløfter som skal konkurrere i benkpress, ja, da må du jo trene benkpress. Men følger jeg bedre brystøvelser, da. Ja, så, yes, nå har han stått fort i seg pre-workouten her, så skal vi begynne å varme opp. Så, er det søndags kveld freakshow på Haralds Gym i Oslo. Så, står vi på. Da har vi varmet opp, så jeg kommer til å kjøre på, dette er 63-64 kilos hantler. Ørnes kommer til å ta dette som oppvarming, og så kommer han til å gå enda tyngre. Men jeg kjører dette som en sånn, jeg trener bodybuilding, så jeg kommer til å kjøre dem med stopp, rolig ned. Så kommer de til å se at peksen min kommer til å eksplodere. Så det blir, jeg aner ikke hvor mange rep det blir, for å være ærlig. Jeg pleier ikke å, jeg kjører... Startet som regel med skrå smitt. Det har gjort noe dere har sett på øktene mine, og så alltid startet med skrå i smittmaskin. Men det er veldig bra med hantler for å stabilisere litt, og smittmaskin, så er det, ja, fortsatt kanskje ene er litt sterkere enn andre, så. Men jeg gønner på, dette er lightweight. Ta en rep av gangen. Hopp.
så det viktig. Hantlene har litt ut på knæra, som egentlig å sparke. Har jeg dem helt inntil låret her, så det mye vanskeligere å vende dem, spesielt på flatbenk. Legger jeg dem litt ut på her. Jep. Det får gå. Mistet mikken og kamera på meg. Hør med. Nydelig. 80 kilo santle der for Ernest. Opparming. Freak. Se hvordan han plukker dem opp. Kom igjen. 80 kilo. Warm up. Bare kjent på det. Let's go! Yes! Kom igjen! Kjør på. Yes! Lett! Kom her og film dem, så ingen tror at du vet ikke det der. Se hva som står der. 80 kilos. Lett. Nå skal vi se neste setet hans. Tenker du 90 eller 100? 90 først. Det blir bra. Anti-ego-løft her I dag. Jeg får la ungdommen kjøre på, så skal jeg kjøre hypertrofi og bodybuilding. Så. Jeg tar både back-off-set nå, nå har jeg kjørt to set på 63 kilo santler. Nå går jeg ned litt, og så skal jeg kjøre enda mer strikt. Skal jeg kjøre 3 sekunder på eksentrisk, stopp, opp, så kommer du til å se at kassa eksploderer. Flex. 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 Vem lite. Kom igen. Kom igen. Upp, kom igen. Push. En. Två till. Två. Ja. Push. Okej. Vi står bakom. Åh, tack så mycket. Oj. Nice set. Begynner å bli pumpa nå. 90 kilo santler. Kom igjen! Armen der. Skal være den første. Kom igjen! Big man, kom igjen! Kom igjen, 90 kilo. Yes! Kom igjen! Løft opp, løft opp. Yes! Lett, bro, det faen meg lett. Lett, vet du. Ærlig. Kom igjen! Oi, hva så? Gikk det bra? Full kontroll. Det bra. Nydelig. Da det 100 kilo santler. Aner ikke hva som skjedde med lyden på videoen her. Kan hende det var for mye testosteron, slik at mikrofonen ikke klarte å fange opp det. Men her skal vi se, dette veldig tungt. Kjenner ingen som klarer å løfte dem. Jeg har rodd dem og sjøga dem, men aldri pressa dem. Skal vi se her da. Oi, oi, oi. Der har vendinga. Fytti katta. For noe keiting. Det, han gir seg ikke, vet du. Han gir seg ikke. Der ga han seg. Han skal ha for forsøket, men gikk dessverre ikke I dag. Men fortjener kreds for at han prøvde. 90 kilo gikk fint, 100 ble litt tungt. Da kardioforn, da skal han kjøre 64 kilo santler. Så mange reps han kan. AMRAP nå. Helt ned. Kom! Det lett for deg.
Kom igjen. Yes. 20. Bra, se flekse kassa. Ikke bare egoløfting på det, se. Veldig bra. Veldig bra. Nå bygger kassa. Kom igjen. Veldig bra kjørt. Mange du kan. Bra. Godt kjørt. Kom igjen. Kom igjen. Helt opp. Kom igjen. Kom igjen. Ah, bra jobba. Bra jobba. Du sliten? Hæ? Hva? Sliten etter 100. Nå skal han bli mer sliten, for nå skal vi kjøre skråbenk I smitt. Dette var første øvelse. Da det neste øvelse for bryst. Skråbenk I smitt. En av favoritten min. Bygge øvre bryst. Så kjører jeg bare så mange rep. Første øvelse. Ja, du kan ta med på siden. Så bare slenger du deg med her. Kom igjen. Flex. Rolig ned. Yes, om litt. Et. Rolig ned, en. Push. Bra sett. Kommer vi inn der. Rolig stopp der, ja. Flex veldig bra. Flex til pecs. Det bra nå ser jeg det jobber. Veldig bra kjørt. Veldig bra kjørt. Det bodybuilding. Veldig bra kjørt. Kom an. Yep. Jeg med deg. Ha et par til. Kom an. Jente, helt opp. Helt opp. Kom an. Bra jobba. Good set. Da det set nummer to, så nå skal vi kjøre et dropset. Så tar jeg så mange rep jeg kan, så tar han en på hver side. Så mange rep jeg kan, tar han en på hver side. Det står en igjen. Så vi liker som regel å kjøre to harde set. Et mer sånn toppset, så et mer sånn back-off set, eller med en intensitetsteknikk. Så. Big chest. Helt opp. Med mer opp. En, to, helt opp. Der, ja. Opp. Ja. Kjørte bare en platte igjen. Så du gjør det samme også. Make it count.
Deep chest. Veldig bra. To. Kom igjen. Fått god pause nå. Kjør på. Kom igjen. Bra kjørt. Kom igjen. Kom igjen. Keep it up. Kom igjen. Kom igjen. Klar for det. To til. Helt til. Helt opp. Helt opp. Helt opp. Bra. Den har blitt seig, men kjør på. Ta et par tre reps. Kom igjen. Rolig ned, bra. Kom igjen. Kom igjen. Helt opp, helt opp. Helt til. Helt opp. Lockout, kom igjen. Bra. Kom igjen da. Big chest. Kom igjen. Bra. Veldig bra kjørt. Kom igjen. Kom igjen. Helt opp. Kom igjen. Helt opp da. Helt opp. Best på. Kom igjen. Bra. Siste nå. Kjør på. Nå har du mange grep du kan. Yes. Herlig. Kom an. Big chest. Helt opp. Kom igjen. Og press på. Kjør på. Kom igjen. Helt opp. Bra jobba. Faen, fotball, ass. Hæ? Fotball, så blir vi på, faen meg. Få trøkka, ass. Ja, få trøkka og trene med meg. Veldig bra. Det jeg tenker på nå, folkens. Nå det kvalitetsrett. Kan vise en ganske vanlig feil som folk gjør på den her, og på mange pressmaskiner. Det at de beveger skulderen foran sånn, og presser. Så det viktig å prøve å skuldra tilbake. Presse med kassa. Du ser chest jobber. Ikke sånn. Hvis du får en vanvittig skulderpump av den øvelsen her, så gjør dere noe feil, men selvfølgelig man bruker litt annen skuldre. Du prøver å skuldre tilbake og kassa. Så den her litt sånn decline også. Men god maskin. Lightweight. Ja, det lett, men kjører vi litt høyere oppsett. Strekk altså jobber. Strekk her. Bess. Oppvarming. Gir ikke å kaste bort energi. Første arbeidssett nå. Så gå tilbake. Boom. Flex the pecs. Strekk, strekk, strekk. Strekk, strekk her. Strekk, strekk. Ja! Come on, big man.
Litt bodybuilder av deg også. Du har kjørt. Ja, kom igjen. Bruk altså. Kom igjen. Kjør på. Nå teller. Kom igjen. Kjør noen halve I bånd nå. Kom. Bra innsatt. Kan dere se pumpen, folkens? Markus Ruhl. Se på brøstkassa til Markus Ruhl. Han treffer brøstkassa opp til haka omtrent. Men jeg får gi det et par år til. Så får Ørnes få ta 10 år når han 30. Så når jeg 30, det om 2 år. Så jeg 28, vet du. Så. Men nå la jeg på 10'er til på hver side. Holder samme gode stilen. Og jobber med kassa. God strekk. Strekk. Det siste setet nå. På denne øvelsen. To harde sett. Ja. Most muscular. Åh, deilig. Hvordan føles kassa ut? Den pumpa, det selvfølgelig det man forventer når man trener med muskelmøtene. Kjenner pumpen nå? Jeg skjønner det. Kassa, nå vokser kassa. Kjør på nå. Det bra. Jobbe, jobbe, jobbe. Kom. Bra innsatt. Når du ikke klar for det hele, så tar du halve I bånd. Prøv å lokke ut. Kom igjen. Nå som finisher så tar vi da en variant på cable flies. Så bare basically for å finishe hele chesten. Så da tar vi basically og squeezer på alle de tre forskjellige punkter da. Så litt upper chest, middle og så litt lower også. Så jeg kan vise det da. Det vits folkens t-skjorta di, det så jeg ikke før nå. Det Kevin LeBron? Ja, Hvor har du fått tak I den t-skjorta der? Fra Anabolic Apparel heter det. Jeg blir sponset av de. Ah. Så de har masse forskjellige bodybuilders på t-skjort. Det Arnold, det Mike Meltzer, Ronny. Anabolic steroider? Eller Anabolic, hva sa du? Anabolic Apparel. Apparel, det ikke Anabolic steroider. Ikke steroider, det Bare klær, altså. Bare klær. Jeg så Kevin LeBron på skjorta der. Så vi har mye kult, altså, derfor jeg digger det merket, altså. Kjører jeg til dem. Ok, nå skal han vise. Jeg har aldri kjørt den varianten her før, så nå får han eksperten her vise. Starte bare langt sånn her. Mhm. Så går vi I midden. Og du kjører I samme, ja. Opp. Så der. Og ned. Ok, skjønner. Så jobber du der. En I midten. Og to oppe. Ok, yes. Da prøver jeg det, og så legger vi på litt vekter. Ja, jeg liker å kjøre, altså. Ja. All right, da det min tur. Tenker jeg ta på en litt I rand her, så... Altid deilig å avslutte brøstøkta med flies eller crossover. Da har jeg PT ved siden av meg her. Da kjører jeg først. Ned. Der. To oppe. Kommer jeg I rytme på det? Ja, kjenner den bra.
to her nede. Den midten. To opp. Gønna på. Jeg kjenner den veldig godt og hele brystet, ja. Man får jo litt sånn, der treffer den litt nede, så litt midten til det der, så der treffer den litt oppe. Får kjørt hele kassa. Og god. Da det set nummer to nå, folkens. Siste set, eller? Du kan ta to til. Ta to til, da gjør vi det. Jeg øker litt, ja. Går opp til igjen. Slipp å holde på hele langt ut på natt. Med reps her. Down. Middle. Upper. Upper. Middle. Down. Down. Middle. Upper. Upper. Middle. Kjør på. Bra, kom igjen. Big chest. Kom igjen. Bra kjørt. På. Cool. Yeah. Bra jobba. Trekker magen nå. Ja, sånn. Gutten har sagt det til meg. Spist mye. Skikkelig bulk. Han har vokst da, det bra det. Men folkens, man må regne med, så jeg litt sånn maga. Det helt innenfor når man på bulk. Vet du hva Strongman sier? Strongman sier, hvis du kan se absa dine, så betyr det ikke at du, så betyr det at du ikke spiser nok. Det det. Spiser litt siden, altså. Gjør du det? Absa det fortsatt, at den stikker litt ut. Det går bra. Det hører med. Ikke vær redd for det, du som så ung med litt ekstra kalorier, så. Bare å spise. Det mange som vil bare se bra ut sånn med sixpack sånn for sosiale medier. Ordentlig hardcore bodybuildere, de dritter de har med, det blir litt sånn. Du må det. I hvert fall du som ung også bare spis. Så lenge kan du se lemmet ditt. Ja, du kan se lemmet. Da det greit. Da det inn, så lenge man kan se lemmet, folkens. Ikke er veien for det, så er det innenfor med bulk. Yes. Last set, baby! Oh, motherfucker!
litt svett. Åh, jeg plass til meg, Ernest. Hva synes du om økta og hantlene? Ja, det var... Holdt på å si challengen å bruke så mye vekt igjen, ass. Mm-hmm. Det var det, ass. Hva heter det? Interslo gikk greit. Jeg tror jeg kunne pushe et par flere reps hvis den ikke var. Hvis jeg hadde mistet balansen, vet du. Jeg så på de 90 kilos hantlene, folkens. Jeg vet ikke om dere så det. Men de var knekt. Ja. Så... Du ser jo videoen, så måtte jeg redde meg. Jeg var redd for han skulle få de 90 kilosene midt i... Midt i pleisen, men det gikk heldigvis bra, og ikke noen skader. Og så, hvordan, hva tenker du om 100 kilos? Det er video, gå inn på Ernest.a, det heter på Instagram. Ja, det er riktig. Ja, sjekk han ut på Instagram, jeg kommer til å legge linken ned, så ser du han har tatt 100 kilos antlene for, var det to reps? Det var, først tok jeg litt alene, så Japan på andre, for jeg mistet han litt. Ja, ja, i hvert fall en rep da, alene. Det så, som gikk bra der var at han fikk tatt ned mot meg en gang, vet du. Mm. Så jeg kom rett opp. Men klarte du å vende nå? Ja. Ja. Denne gangen ble det litt skjev også i høyre hånda mi. Ja. Så det med greia med de 100 der, det er sånn, bommer du på setupen, så bommer du, ikke sant? Ja, ja. I hvert fall når det er så tungt. Så det var så, ikke bare å få vri og vende. Og det er mye tyngre når man ligger på flatbenk og vende dem kontra med skrå. Det er riktig. Så man må på en måte kaste seg litt, litt bakover. Og så selvfølgelig er jeg på mindre mat og sånn da. Hvor mye veide du når du tok de 100 da? Da var tyngre du da? Ja, jeg var sikkert sånn 145 eller 145. Ja. Det var mye mat også. Ja. Så det er også en faktor. Det er det, så nå er det litt lettere. Ja. Men så ser vi om noen måter igjen, altså. Når jeg starter her eventuelt, ja. Ta litt tunge dømbe og sånn jevnlig også. Ikke bare plutselig gå fra 67 og ha alt som jeg vant med til 90-100, ikke sant? Ja. Og så kommer jeg altså til å... Det blir en bra periode da, når jeg er ferdig med å cutte, vet du. Hvor lenge skal du cutte nå? Kanskje 8 uker til. Ja. 8-10 uker til, for å se hvordan jeg også... Hvordan formen er, ja. Og så next step, vet du, kanskje jeg også begynner med litt supersteps. Få se, ass. Men det er i hvert fall målet, jeg har lyst til å gjøre noe jævlig bra i år, ass. Ja. I hvert fall se hva jeg kan få til, liksom. Jeg tror det er på tide, ass. Jeg har vært natt i en god stund nå, bro. Ja. Så det er på tide å... Det er sinnssykt genetisk potensial på deg, så... Ja, så, men da har du tenkt å satse på strongman eller bodybuilding, du vet ikke. Ikke noe strongman, altså. Jeg har alt for mye skadeutsatt, altså. Ja. Faktisk. Du holdt deg skadefri? Nei. August, jeg fikk sånn jævlig fucka ryggskada, jeg kjenner den fortsatt. Ok. Og så knærne mine er dritt. Vi har dritt helt siden barndommen, og så skuldre også har litt sånn problemer. Så det er egentlig det, derfor jeg ikke kjører så jævla tungt hele tiden til vanlig, og så... Men du fikk god pumpe når vi kjørte litt mer reps og bygging og sånn? Ja, det er sånn jeg liker å trene. Det er sånn jeg har trent til lenge nå, så ja. det er det jeg fokuserer på. Men du hadde lyst til å prøve de tunge hantlene først var der og foran kamera? Ja, så må jeg prøve. Ja, ja, ja. Nei, det er bra, folkens. Nå har vi vært her snart i 4 timer. Faktisk 4 timer. Henta deg sånn 7-tida, så altså, nå er klokka snart 11, så... Men det har vært moro tida, fordi nå har du moro, og så er det sånn når vi trener to, så blir det litt sånn... Du tar et sett, jeg tar et sett og sånn, men det positive med det er jo at... For eksempel hvis man trener alene, så er det kanskje fortere at man tar for korte pauser, og så klarer man ikke så mange reps og sånn, men nå får de som hentet seg inn og sånn, så... Nei, det var en god økt. Han er utrolig sterk, og sterkeste jeg kjenner som er natty. Og jeg vet ikke om noen andre... Ja, han presset 90 kilos antlene. Så hvis dere tror at dere klarer å presse 90 kilos antler, og at han er en svekling, så er det bare å komme på Haralds Gym og slenge opp en video at dere presser 90 kilos antler. Så... Ja, men tusen takk for at dere så på, så er det bare å gorilla på TikTok, så snakkes vi på. Nå er det noen folk som skal kle av seg naken her, så da egner seg ikke det på YouTube. Ha en god dag videre, og takk for at dere så på. Husk å abonner, så snakkes vi. Snakkes.